men der kan jeg velge. Ja. Det er sant. Nå damper ikke for minutter litt rann, så jeg hørte over TV-en at du sa, det er sant, det var uvant å høre. Ja. Ikke så tett på øret, skal jeg vi så, det er sikkert en hemmet ut, men det var fryktelig få som faktisk er løs her. Det gikk noen på toget, tror jeg. Ja, så går det en... Kanskje han går på skaven? Jeg går til hovedhuset, ja. Ja, jeg går på rest. Det er trygt. Ja, det tror jeg også. Synes du du er ute? Nei. Tror jeg kanskje kan være noen i huset der. Fikk jeg hørt det feil? Finn ut da. Kan jo ikke ha vært det, da det er jo... Da hadde vi fått enemy dropping inn, vel? Ja, eller? Hvor er den? Ja, det er på tog, antageligvis. Jeg hadde hørt fallskjerm, jeg hadde hørt. Ja, jeg luter nedover mot... Åh, det er noen i den... Advanced UAV. Da kommer jeg hit. Eller skal jeg komme ned til deg? De har ikke tatt den enda. Har de gått ut? Nei, de kommer til å gjøre det nå. Jeg står rett utenfor døra med en shotgun. Hvilken sier jeg? Foran, mot restauranten. Jeg skal gå bak. De går bak. Nei, ikke! Oi, to på restauranten! Her er vi ferdig. Hvor kom de to fra, da? Det er et jævlig godt spørsmål. Har du meg, eller? Er du trygg? Ja, jeg tror det. Så lenge ingen pusher. Det må ha vært de jeg hørte, det. Må det. Løp nedover. Eller inn. Ned eller inn? Ned. Bare vi stikker. Vi stikker til bilen. Og så går vi skinke opp til Krok. Lukka dører oppe på Krok. Jeg kan ta den nede, hvis du flyr opp til Krok og Lini med en gang. Nei, åpne dører. Ja, men det er ikke det der som du tok sist? Nei, nå er jeg, det er åpne kasser og pistoler og alt det. Okay. De har sikkert tatt den hemmelige døra, tenker jeg. Hørte jeg load ble kjøpt et eller annet sted? Yes, det er rett nede for oss. Ja. Der. Hemmelig dør her. Skal vi ta den, eller skal vi drite langt i det? Vi skal bare se hva de gutta gjør. Hvis de stikker mot airport, så kan vi se om det er noe her. For da kan vi få lov til at det er nede. Ja, å, så bomma jeg! Hvem var det? Han sto på kassa. Hvor er den? Gidder du å markere? De er bak der. Så jeg ser dem ikke. Bak der nå. Han andre stikker. Krakket en av de. Downa han andre. Men jeg kan ikke henge her, ass. Det er utsatt. Nei, bare kom til meg. De var der. Ja,
Vet ikke helt hva de gjør nå. Jo, på høyre side. Venstre side, mener jeg. Han er her. Downa han igjen. Bak gul. Vi tar hemmelig dør. Her eller der nede? Her, her, her. Godt. Da har vi den her. Ut! Åh, det er folk her. Kom deg inn igjen. Kom deg inn igjen. Det er folk okay. Over oss. Over? Ser du? Ja. Oppe blåeren. To stykker der oppe, ja. Hvordan er du med Platos? Jeg har platteboks. Jeg har ingen mer. Da tar vi den ene. Jeg tar den. Vi stikker videre mot neste hus, mot Supply Run. Ja, det var folk... Der, ja. Var det der de var, ja? Åh, jeg ser den... De kommer der. Ja, de kommer til å komme til huset vårt. Mulig de diverter på grunn av loadout. Neida, han er bak det treet der. Stig fra hvis jeg skal kløstre. Teamwipe. Var det bare én? Ja. Det var da vitt. Kunne jeg maltraktert dem? Ah, der kommer en! Han gikk inn der. Nei. Mottatt. Bare opps, kanskje han går på kassa. Ja, ja. Det er ikke noe vits å glinse på han, for da kanskje han bailer. Nei, nei, nei. Det er bedre å få han ut i det åpen. Nå løper han. He did. He did.
Og jeg tror det er Jeg folk prøver. over toppen. Her er det ikke dumt. Faen meg, Ja, det ikke er jeg folk over toppen hans. toppen, så du det? Nei, jeg Det er gjorde fyr ikke. over toppen. Og du får ikke rett her nede. Her. Bilen kommer ut høyre òg. Ble skutt på. Hvor? Den Hvor? veien Hvor? der. Blå. Retning blå-ish. Ok. Pass på over oss òg, for jeg så en fyr på Heartbeat. Nei, ikke Heartbeat, men Ja, det er ingen på Heartbeat her, i hvert fall. Han med bilen har hoppa ut. Ja. Han har sniper. Cracka en fyr på lightingen. Men jeg så en rød prikk over oss i stad. Ja. Bare være obs. Der kan vi bli. Hører du det slåss over oss? Yes. Nei! Fitte. Jeg prøver å krabbe deg. Bare bli der. Bare bli der. Bare bli der. Han er lenger ned. Midt i sikkeren, sikka. Ta platevoksen din. Yes. Jeg har ikke. Ikke stå så veldig åpent. Du står med ryggen til hele verden. Jeg vet det. Han er med. Å, rett ved siden av oss. Teamart. Herregud, det er grensen. Jævla Bilen er snart ødelagt. Han har gått ut, og han sniper på oss. Det er mange, så han kan ikke være det, gjøre det for evig tid. Mange og mange. Fire stykker. Tre andre enn han, da. Nei! Jeg prøver å komme meg til Hvorfor er du langt oppi der? Jeg skulle lute han fyren jeg drepte. Han hadde Du trenger ikke lute folk nå. Jo, han hadde ammo. Nå kommer bilen og tar oss. Pass på, han kan kjøre ut. Det er flere folk der oppe. Der sprengte han. Her løper det en dude. Får ikke tagga. Der nede. Danna du? Må inn. Nei. Jeg har durable gas mask som er full, så jeg venter litt. Det er oss mot én. Hvor? Cirka midten av sirkelen. Steinene, tenker jeg. Tror det er, men jeg veit ikke. Jeg må løpe dit. Ja, bare løp det. Ser du han? Han er der nede. Sakte meg litt. Ja, jeg ser den på blå. Han ligger stille. Ta deg cracka! Gå på! Jeg er nesten der, jeg må Du må skyte litt, du òg nå. Jeg vet ikke hvor han er. Han er cracka på blå. Nydelig. Deilig. Jævlig bra jobba, Alvor. Dæven steike. Skal vi se, lageret